Han som var hentet meg, han overflatesvømmeren, han begynte å få litt panikk, hørte jeg. Og da var jeg plutselig ikke bevisstløs lenger. Da våkner jeg til, og da snur meg kikket, og så ser jeg båten kommer rett imot oss. Så da hadde jeg lyst til å våkne til livet, for å si det sånn, og prøve å komme meg litt unna. Du skvetter jo til når du slår opp øynene, og så ser du bare en oransje båt som får kjøre rett ned. Men det var ikke noe stress, vi så det etterpå. Han hadde jo kontroll, han skipperen, så... Jeg synes det er så artig å holde på med dem, på grunn av at de er så engasjert som de er da. Hallo, hallo, kan du høre meg? Kan du høre meg? 17, 18, 20, 21, 23. De er villige til å lære, og det kommer vi langt med. Og da er de lærevillige, og da lærer de.